For å finne ut om det er artsrikt, så kan man se etter indikatorarter. Blant annet blåklokkene, som du finner her. Dette er en artsrik slåttemark. Den inneholder svært mange forskjellige viktige og til dels truede planter. Jeg slår det en gang i året. Det må slås etter frøsetting, og det er normalt etter 15. juli. I tillegg så må jeg fjerne gresset som er her, og det er jo positivt for meg, for jeg bruker det til fôr. Hvis dere ser, så ser dere at det er veldig lite avling her. Det er ikke veldig mye for meg å hente, men jeg får tilskudd til å drive dette arealet fordi det har en biologisk verdi som er nasjonalt viktig. Så jeg får penger gjennom RMP-ordningen, regionalt miljøtilskudd. I tillegg så får jeg noen kroner fra statsforvalteren i Oslos miljøavdeling, og det er et tilskudd som er til truede naturtyper. Og så var jeg så heldig at jeg fikk SMIL-midler, spesielle miljøtiltak i landbruket, fra Bærum kommune. Og det er til en maskin med knivbjelke. Den klipper gresset i stedet for å slå det sånn som de store slåmaskinene gjør. Og som dere ser så er det mye arbeid med å slå denne lille flekken. Alt arbeidet skjer manuelt, jeg må rake manuelt, og jeg bruker tohjulingen. Det enkleste for meg hadde jo vært å bare beite det ned. Men jeg synes det er interessant og viktig at vi ivaretar det biologiske mangfoldet. Så er det klart at tilskuddsordningene er en viktig motivasjonsfaktor. Hadde jeg ikke fått tilskuddet for å drive et artsrik eng, hadde jeg ikke fått kostnadsdekningen fra statsforvalteren, så hadde dette vært såpass mange utgifter for meg, da jeg hadde brukt så mye time på det, at det er ikke sikkert at jeg hadde ønsket å gjøre det.